Det var oppløpet for første gang opp mot passering første fem med en Buas Mio i føringen. Passerer første fem på 31 blank. Tre kongeskarmer da på utsiden. Leder Oliver nærmest som går ut fra lederyggen. Ute i banen så avslutter seks grønne brun bra. Det er fire Solheim Morten der foran, en lengde foran to Even Oliver. Det er tre kongeskarmer som kommer.